President, representanten Navarsete snakket en del om stemningen i landbruket i sitt innlegg, og jeg glad for å kunne fortelle henne at jeg i går snakket med en melkebonde som forsøkte å kjøpe en melkekvote. Det var ingen som ville selge. Så det betyr jo at folk har store forventninger til tiden foran seg. Så har jo representanten Navarsete i sin tidligere rolle lansert en motmaktkampanje mot Oslo for å flytte makt fra Oslo og ut til lokale folkevalgte. Det kan jo diskuteres i hvilken grad makt har vært flyttet under den sittende regjeringen, men nå sier den nye regjeringen, at vi ønsker å flytte mer makt til lokale folkevalgte og styrke lokaldemokratiet. Er representanten Navarsete fornøyd med at den nye regjeringen nå realiserer hennes drøm? Navarsete. President, det er slik også i den politiske verden at makt og penger har en tendens til å følges. Vi har sett før at norske kommuner har hatt handlingsrom og mulighet til å styre sin egen økonomi. Vi har mer enn halvert antallet ROBEK-kommuner. Vi har sett før en historisk utbygging av velferdstjeneste og lagt til rette for at de og kommunene kunne drive næringsutvikling og samfunnsutvikling. Det er viktig. Så ønsker jeg å flytte ytterligere makt til kommunene, og i møte ser med spenning de forslagene som vil komme. Men hvis prisen er at en for den makt en får, skal syte for at mange av de som i dag har makt til å styre sine egne kommuner, må gi fra seg den makten inn i en perifær stor kommune, da er jeg usikker på om jeg ønsker kommunene den makten.